Mat, husly, varme må menneskene ha for å kunne leve. Men virkningen av nødsåra for arbeiderbevegelsen kan det neppe råd delte meninger om. Den ble sveiset sterkere sammen i motgang, og eksemplene på at det trengtes et nytt samfunnssyn, et nytt samfunn, kunne bare trekkes ut av gatebildet. Det var vel hverken TIA eller Arbeiderpartiet ennå riktig moden for. Etter 18 dager måtte regjeringen Hornsrud tre tilbake i februar 1928. De borgerlige partiene satt igjen ved roret på statsskuta Norge, som alldeles ikke var kommet inn i noe smulere farve. Slik så det også ut i hovedstaden. Denne lille sang lærte jeg en gang, det var da jeg skulle fri, for da sang jeg den til min venn, vår lille melodi. Vinter, høst og vår, skifter tiden går, men det sangen som er vår, den har vi gjemt, den blir aldri glemt. Kan du synge den, kan du flystre den, vår lille melodi. På en landevei traller du og jeg, trallalalalala. Dette her går ikke! Dette her funker ikke. Dette her går ikke. Hvorfor kan du så? Another one.